Da skal jeg spille Toilet Time. Ikke det da. Skal jeg ikke spille. Good job. Jeg subscribe lights, ja, det har jeg sagt det, da vet jeg. Ja, det er den botonen her. Da det en jordbær. Det to bæsje, jo. Jeg vil bare penge for det. Skal holde inn i den hvita. Hei, jeg klarte det. Går ikke, jo. Her er det jo legget sykt. Damene tisser ut av rumpa. Ok, det tisser ut av rumpa. Korrekt. Game over. No. På nytt. Hva skjedde? Jeg visker den jo. Herregud. Det er enkel. Tre. Det er sånn å si tre.
Är det korrekt? Jag tar telefonkrus och får det bort. Åh, jag var på tår. Tisser.